Tema for kvelden i dag, det er de to kors og ett til. Det høres vidløftig ut, men det er bevisst. Vi vet det var tre kors. Jeg skal snakke i hovedsak om to av de, og så ett til. Hva er det for noe? Det er ditt og mitt kors. I lys av dette. Vi ber, kjære Jesus, takk for at vi har det som vi har fått hørt. At du har behag, og takk for det sterke ordet. Nå må du signe oss, Jesus, at du ved din hellige ånd rører ved hjertene våre. Gjør det stilt imellom oss, Jesus, og så ber jeg at du må åpenbare ordet. Sånn at det blir til nytte og frelse og hjelp for oss på veien hjem til himmel og salighet. Vær du med oss i Jesu navn. Amen. Vi skal da lese noen vers fra Lukas 23. Og da leser vi fra, det er om Jesus når han blir korsfestet. Og så leser vi om, det var satt fra vers 38, det var også satt en innskrift over ham, dette er jødenes konge. En av ugjerningsmennene som hang der, spottet ham og sa, er ikke du Messias? Frels deg selv og oss. Men den andre tok til ordet og irettesatte ham og sa, frykter du ikke engang for Gud, du som er under den samme dom? Og vi med rette, for vi får det vi har fortjent etter våre gjerninger, men han har ikke gjort noe galt. Og han sa, Jesus, kom meg i hu når du kommer i ditt rike. Og han sa til ham, sannelig sier jeg deg i dag, skal du være med meg i paradis. Det var den siste delen på korset når Jesus hang der. Det var omkring den sjette timen, og så var det tre timer til den niende. Jesus levde seks timer på korset. Vanligvis kunne de leve mye lenger, og noen ganger opp i flere dager. Men det var liksom tørsten som var hovedproblemet, pluss selvfølgelig lidelsen. Og vi skal huske dette her. Her henger det tre mennesker. Gud, menneske, Jesus Kristus. Og så en røver på venstre og en på høyre. De var nagla. Tenkte jeg smerten. Alle hadde smerte. Mens denne samtalen foregikk, så hadde de det vondt. Fysisk. Og så begynner de også, tiden går, og det står i parallellberetningene hos Matteus og Markus, der står, de spottet ham, altså folk gikk rundt og spottet Jesus, du, gå ned av korset hvis du er Guds sønn, og frels deg. Når du kan frelse andre, må du frelse deg selv. Og her var Satan ute i det minste, og prøvde å få han ned, for at han skulle fullføre
verket på Golgata kors. Like til han var, hang på korsets tre, men så ropte han, det er fullbrakt. Og da var det endelig. Da var soninger ferdig. Men den på venstre siden, han var ikke noe særlig bekymret for sitt liv. Han kjente det ikke noen plass, om jeg skal si det sånn. Han var født og levde et helt liv i mye kriminalitet. Han kjente ingenting der han hang på korset. Han var sånn fra vugge til grav. Men så han andre, det begynte å bli litt stilt. Først begge spotta, men nå står det en av de i teksten vår. Hva hadde skjedd med den andre? Han hadde begynt å tenke. Ikke bare det, men Guds ånd arbeidet på hans hjerte, slik at det ble en erkjennelse hos han. Og det ble en sann erkjennelse, ikke bare med munnen. Det ble virkelig, vi får det vi har fortjent. Det var ikke noen som sier, du må ikke være så hard med oss, vi har ikke vært så galne og sånn. Jo, vi har vært galne, og derfor får vi som fortjent. Ikke noe unnskyldning av noe synd, innrømmelse av alt. Og det er viktig, venner, at ikke du og jeg sier, ja, jeg har noen svakheter her og der, men ja, Gud er den nådig. Det var ikke sånn han tenkte. Gud er en hellig Gud og en rettferdig Gud. Og så ser vi ut av teksten her at han møter forskjellige sider ved dem. Jesus møter han ikke med dom. Han sier, røveren på høyre side, hva har Jesus, hva har han gjort galt? Han har ikke gjort noe galt. Kanskje hørte han når Jesus snakket, far, hvorfor har du forlatt meg? Og så tenkte jeg på det når jeg forberedte meg litt. Det er ikke ofte vi snakker om det, men de gikk rundt og spottet han. Rundt korset. Skriftlærde dem. Ypperste prestene og folket. Kanskje han hørte litt av det som de sa? Guds sønn, du som har frelst andre. I hvert fall har han skjønt at denne er et rent menneske. Og han henger der uskyldig. Såpass har han skjønt, vi får igjen. Men hva har han gjort galt? Og så sa han til Jesus, han sier ikke, nå må du frelse meg. Nå. Nei, kom meg i hu når du kommer i ditt rike. Minnes meg når du kommer i ditt rike. Kan du gi meg en tanke? Og Jesus, han sier, sannelig, i dag skal du være med meg i paradis. Han ble frelst sent, han. Jeg vet ikke hvordan du er, håper alle er frelst, men om du ikke skulle være frelst, vente og vente. Det var den siste anledningen den røveren fikk. Og ingen av oss vet om vi får slike anledninger. Men han grep anledningen, og Jesus var i hans nærhet, og han vendte seg til han og ble med i paradis. Han kunne ikke gjøre noen ting. Absolutt ingenting. Han var naglet. Og så sier skriften, vi skal dømmes etter våre gjerninger. Hvordan kan dette forholde seg?
Og så står det at den som tror å bli døpt, han har ikke døpt heller han. Det er et overordnet mål med alt i Guds rike. Det er et hjerte som søker Jesus. Et hjerte som vender seg til ham. I Israel så var det de ofra, de hadde påske, og det som kom fram da, det var her altså nådestolen. Hva er nådestolen? Det er lokket på paktens ark. Når Jesus døde, så står det at forhenget revnet fra øverst til nederst. Og så kom det noe til syne. Hva var det for noe? Det var nådestolen. Det som intet menneske hadde lov til å gå. Kun ypperste presten en gang i året. Hva var det som var under nådestolen da? Det var lovtavlene. Men så ble det skjult. Skjult ved blodet når Jesus ropte der fullbrakt. Og hele offeret i Gamle Testamentet sikta frem mot dette her. Vi har det fra 2. Mosebok 12. Vi kjenner til det. Utfrielsen, eller når domsengelen gikk og de smørte på dørstokken blodet. Allerede her, venner, så begynner forbildene. De skulle ta et lam eller et kje. Hva skulle de gjøre med det da? Jo, de skulle stryke blodet på dørtreet og dørstolpene. Men det var ikke hvilket som helst lam. Her har du forbildene. De skulle ikke ta et kje eller et lam som halta og hadde dårlig holdning og kunne ikke bruke det så mye allikevel. Å nei, det skulle være et feilfritt lam. Uten feil. Uten lyte. Ser du bildet? Ser du bildet fremover i teksten som vi snakker om nå? Et lyteløst lam. Jesus bar seg selv, og nådestolen, det ble hans åpning til oss. Men så står det i Johannes 12, det er vel når Jesus sier, når han, skal vi se, 12, når jeg blir opphøyet fra jorden, skal jeg dra alle til meg. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle dø. Først tenker man, han skal ta alle til seg. Så tenker man, når han kommer igjen i gjenkomsten, alle skal se ham. Men han skal ikke ta alle til seg. Det er alvoret. Her står det at alle, når jeg blir opphøyet, så skal jeg dra alle til meg. Her, i bedehuset da. Og jeg bruker å si av og til, men jeg sier det igjen. Det kan hende at du reagerer på det, men du får bare reagere. Det er at selv Hitler sin synd var med på Golgata. Tenkte du, uff, det er anstøtelig å tenke på. Ja, det er det. 6 millioner. Men skal vi være skrifttro, så må vi si at det stemmer. Selv om våre følelser reagerer med voldsom motstand. Der står en plass hvor synden blir stor, blir nåden enda større. Der var alle mennesker med på Golgata kors, uten unntak. Og så det som er så svært, venner, det er at de som har vært født fra Gammeltestamentet, ja, og de
og oss i vår tid, og også de som blir født fremover. I dag blir det født barn, alt for få ifølge statistikker. I Norge med 1,4 og burde vært 2 eller 2,1, og det er dramatisk. Men alle sammen drog Jesus med seg opp på Golgata kors, så vi kan si til de som blir født i dag og fremover, din regning er betalt. Du har en oppgjort regning i Jesus Kristus med Gud. Det ligger ferdig der. Vil du ta imot? Røveren, han hang der, bastet og bunnet, og så fikk han tro evangeliet. Men han hadde den levende tro. Jeg vet ikke om jeg siterte det en gang tidligere, men man har sitert Martin Luther, og så sier han, ved troen alene. Vi kjenner til det. Det er evangeliet som han oppdaget i den katolske sfæren og bakgrunnen sin. Så fikk han oppdage at det er jo gjort alt det for innet, det ved tro alene. Men så ser han en annen plass. Troen er aldri alene. Troen er aldri alene. Hvordan kan det forstås? Så ser han det videre. Troen er alltid med kjærligheten. Den hadde røveren fått. Den nye fødsel, den innbefatter Guds kjærlighet. Og det leser vi også fra Galaterbrevet 5-6. For i Kristus Jesus betyr det ikke noe om en er omskåret eller uomskåret. Her gjelder bare tro virksom. Det er kjærlighet. Virksom ved kjærlighet. Sinnlaget hos denne forbryteren, han var omdannet. Han hadde fått erkjennelse. Han hadde fått det levende tro. Og så skulle han leve videre, men det fikk han ikke. Det var han siste timene i hans liv. Han på venstre side, det var ingenting som skjedde. Han var liksom beseglet på den vandringen som han fikk, mens han på høyre side her, han fikk se nye ting og få et nytt liv. Han var beseglet på, sa han der røveren på venstre, og han på høyre side, han makta ikke å gå troens vei, for han var låst på bein og armer, og kunne ikke røre seg, så det var ikke noe tanke for han. Så er det et kors til, som vi skal stanse for. Og det er vårt kors. Det var en predikant som var i en plass og så skulle preke om disse tingene. Han begynte med dette, og så var det en i forsamlingen der som ikke ville høre om vårt kors. Nei, han ville bare høre om Jesu Kristi kors. Ja, hva skal vi si til det? Det er Jesus selv som taler om vårt kors, ingen andre. Det er ikke noe selvvalgt askese eller noe sånn tilleggsordninger som skriften ordner opp. Nei, det er en del av livet vårt som tror på ham, og det er helt avgjørende for om du og jeg skal nå hjem til himmelen. Vårt kors, hva er det for noe? Det er ikke å bære korset. Vi vet i påsketiden, hvis du har fulgt med på media, da, så er det ofte bilder i TV eller i aviser fra Filippinene eller landene der omkring.
Der går de og slår seg til blods og går og bærer på svære kors. Altså. De tar det bokstavelig at de skal liksom prøve å bære Kristi kors. Og så lider de og har det vondt og pisker seg. Og det er mye utbredt, men det er ikke det Jesus tar og tenker på. Han tenker ikke selvvalgte ting. Han taler sitt ord i skriften, og så forklarer han det ganske enkelt oss hva det går ut på. Og nå leser vi litt om det i Matteus 10,38. Og den som ikke tar sitt kors og følger meg, han er meg ikke verd. Og så tar vi med oss Matteus 16,24. Da sa Jesus til sine disipler, om noen vil komme etter meg, da må han fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg. Sitt kors. Jesus ble spikret til krossen mens det lå nede, og så ble det reist opp. Og så ble han opphøyet, som jeg sa, og så bar han vår byrder oppå der. Og så snakker han om vårt kors. Jeg vil tale om et ytre kors. Hva er det for noe? Det er når du tror på Jesus, så møter du kanskje en, og så bekjenner du at du vil tro på hans. Så folk oppfører seg litt rart. De rygger liksom. Hva er det for noe liksom? Og så får du motstand kanskje i heim, i arbeidsplass, i skole og hvor som helst. Så får du motstand for dette her. Hva er det for noe? Det er Kristi kors. Det er en del av omkostningene som det er for deg og meg som tror på Jesus. Ingen av oss reker hjem til himmelen. Men det er heller ingen av oss hvor Jesus tenker at det skal kjempe i egen kraft og motstå disse kreftene. Nei. Han vil bare ha plassen i ditt og mitt liv ved sitt ord og sin hellige ånd. Det er det han forventer. Så bærer han oss dag for dag hjem til saligheten. For det er ikke krefter i oss, vi har så mye ondt som ikke makter dette. Men vi har et nytt liv, et nytt mennesk, og Jesus ønsker at dette skulle dominere deg og meg. Fiendskap, motstand, det er litt av Jesu kår i denne verden. Lidelse. Og vi vet at Moses, denne Guds mannen, han valgte, står det i Hebreerbrevet 11, valgte å lide ondt sammen med Guds folk enn ha en kortvarig nytelse i synden. Går han en kort var en nytelse i synden, men det er kort. Det er så kort. Valgte å lide ondt. For hvorfor han så frem til lønnen i himmelen? Skulle nå hjem. Han hadde alt menneskelig han kunne tenkt seg, Moses. Men det var himmelen som var målet for han. Det, på denne veien og kampen så møter vi i Bibelen forskjellige ting. Vi har Galatermenigheten. Hovedutfordringen der, det var at de apostelen Paulus hadde malt Kristus korsfestet for dem. Han malt Kristus korsfestet for det indre mennesket. De så han klart. Og de gleder seg. Og så etter et tid så kom det noen forkynnere inn. Ja, han Paulus, det var en grei kar det. Og han var en grei forkynner han, men det var ikke helt totalt komplette der. Det manglet litt. Og det var at dere må omskjæres, og så må dere holde Moseloven.
så skal det, bli. Vet du hva var på Åsen Paul? Det ser ut som en detalj. Moslom, det var positivt at de prøvde å leve et rettferdig liv på mange måter. Omskjærelsen, liksom paktstegnet, som var et ytre tegn på at de hørte til folket. Vet du hva apostelen sier? Han ble harnisk. Han så hva dette førte til. Han sa det om en engel fra himmelen kom til dere og forkynte noe annet enn han hadde forkynt tidligere. Han malt Kristus korsfestet. Han være forbannet, sier han. Det var ikke mye trøst. For her gjaldt evangeliet, venner. Det ser så skyldig ut, men det gjelder evangeliet og Kristi kors. Dårskapen altså, det var det de ville minke. Jeg ser at du og jeg møter motgang. Ja, denne Kristi korsets dårskap, den møter vi motgang for. Men tar du noe som intellektuelt, med visdom og litt ekstra pudre på litt, så kan du gå slipp. Og det var det de gjorde for at de skulle slippe å møte motstand. Galaterbrevet kapittel 6, vers 12. De søker å ta seg godt ut i kjødet. De er de som vil tvinge dere til å la dere omskjære, bare for at de skal slippe å bli forfulgt på grunn av Kristi kors. Det er klart tale. De tvinger dere, for å slippe å bli forfulgt for Kristi kors. Korsets dårskap. Det er den veldige kampen som foregår, ytre kors. Og så skal vi tale litt om de indre kors hos deg og meg. Ytre kors, det er kårene her i denne verden. Det indre kors, det er det som skjer i hjertene våre. Det som skjer i hjertene våre. Hva er det da? I Galaterbrevet kapittel 5, vers 24, så står det: de som hører Kristus Jesus til, har korsfestet kjødet med dets lyster og begjæringer. Det går djupt her. De som hører Kristus Jesus til, har korsfestet kjødet med dets lyster og begjæringer. Lidenskaper. Hva betyr det? Det betyr at den dagen du og jeg kom til Jesus, så ble det gamle mennesket korsfestet med ham. Vi er korsfestet med Kristus. Det var i bevegelse fra det. Og det bildet som apostelen bruker her, venner, det er i teksten vår i dag. Nå snakker vi om tre korsfestelser, og så er det enda en korsfestelse av kjødet, som blir satt frem i et analogt forhold til det. Og så stiller vi spørsmål: korsfestet, det er ikke dødt med en gang. Her må du få med deg en viktig nyans. Det er ikke sånn at det er en gang korsfestet ferdig med det. Nei, jeg sa det at en korsfestelse, den kunne vare opp til flere dager, og litt forskjellig etter omstendigheter. Men kjødets korsfestelse hos en kristen, det skjer så lenge det er liv i han. Daglig korsfestelse av det gamle mennesket, for det vil livne opp, det vil ha makt, og så kommer ånden, og så blir det døde, det gamle mennesket, og så har du denne kampen, denne indre kampen hos en kristen. Hvem skal seire? Hvem gir du mat? Og så videre. Og dag for dag så dødes det gamle mennesket. Og det er korsfestet. Det har ikke frie tøyler lenger hos en kristen. Tidligere
så står det i Efeserbrevet kapittel 2, tror jeg, vi gjorde kjødets og tankenes vilje. Gjorde det som var i ens hjerte. Det fikk utførelse. I Matteus 15 så står det litt om kjødet, hjertet. Vi skal ta med oss det. Matteus 15, vers 18 og 19 der. De kritiserte Jesus for at disiplene spiste mat uten å vaske hendene. Og så sier Jesus, skulle de rense seg da? Det er ikke det som er problemet, sier Jesus. Men det som er problemet, det er urenheten i hjertene. Men det som går ut av munnen, vers 18, det kommer fra hjertet. Og dette er det som gjør mennesket urent, for fra hjertet kommer onde tanker, mord, hor, utukt, tyveri, falsk vitnesbyrd, spott. Her ser du, når vi begynner å åpne denne vesten her, så ser du hva det er for noe som virkelig bor der. Og det er skjult inntil ånden åpenbarer det. Men så har han tatt vekk dette kistelokket, om du vil, og så ser du alt det som er der. Jeg vet ikke om dere har hørt navnet Wilhelm Beck, en dansk, jeg tror det var Indremisjonen. Han fikk vært det veldig mye velsignelse for sitt folk. Og de beundret, det var nesten som de forgudet han. Han sa til han, vi var så veldig glad i deg. Og så sier han, dersom jeg var av glass, så dere kunne se inn, så ville dere ikke tatt i meg med ildtang. Ser du litt? Ville ikke tatt i meg med ildtang. Vi talte litt en kveld her om erkjennelse. Her har du den erkjennelsen i ildtang. Han så sannet på seg selv, og så fikk han være til stor velsignelse for folket. Stor velsignelse fikk han være til. Stygge tanker, ja. Så skal vi gå til avslutningen, da vil jeg si noe som har vært veldig godt for meg. For hvis du kjemper denne kampen som vi taler om nå, så vil du mange gang miste motet. Du vil mange gang bli fortvilet over deg selv. Hvem skal fri meg fra dette dødens legeme? Det er ikke sånn alltid. En kristen har perioder der dette er tåget. Perioder der versligdom og trenger seg inn. Men så sant vi har Gud, så kommer vi tilbake. Det der er forskjellen. Vi kommer tilbake og får ny nåde og ny giv fremover. Det er et ord som heter, eller det er ikke skriftens ord, men jeg er litt overrasket over hvor mange, jeg skal ikke nevne navn her, men hvor mange kjente forkynnere som bruker dette. Det ordet benådning. La oss ta det språklige innholdet der. Hva er en benådning? La oss ta en som har drept mange mennesker. Og så finner myndigheten ut av en eller annen grunn, så må han benådes. Så får han benådningen. Men det henger ved han.
Han blir på en måte fri. Men det henger ved han. Der går han som morder han, som har drept 25 mennesker. Der har du han igjen. Og så plager han seg selv. Ikke minst det. Og får ikke fred for dette. Jeg tenker på apostelen Paulus. Nå er det ikke den hellige ånd som minner om gamle synder. Det var noen som nevner det. For ydmyk oss, men. Paulus, han levde i evangeliet, men det plager han sånn skrekkelig. Dette med hans forrige liv, der han hadde fulgt de kristne. Drept våre med og drept de kristne. Dette her var en lidelse hos apostelen Paulus i lang, lang tid. Men la oss tilbake til benådning. Skriften taler i rettsjuridisk sett. Du vet, du har hørt det ordet rettferdiggjørelse. Og i Romerbrevet 5, kapittel 5, vers 16 og kapittel 5, vers 18, der står det om frifinnelse. Og her er det trøst. Om du er her som lever i vekkelse med ditt liv, om du lever i lyset med ditt liv, så vet jeg at du har bruk for å høre dette her. Og dersom du ikke lever der i lyset, så har du ikke så veldig mye bruk for det. Da betyr det ikke så mye for deg. Men lever du den daglige striden gjennom åndens tukt og veiledning, så har du voldsomt bruk for dette her. Hva går det ut for? Jo, det går ut på at det står frifinnelse i Romerbrevet. Så ser Gud oss som på en topp i det, han sier, som vi aldri skulle synde. Du som sitter på benken nå, som du aldri skulle synde. Det er ukjent for Gud. Det er kastet bak hans rygg. Ja, men jeg gjorde det og det, og det plager meg så mye. Og andre mennesker også plager meg med det, og nevner ting som jeg har gjort, og jeg har talt ut med Jesus om det, og får ikke fred, for de minner meg om den handlingen, eller det du sa, ordene, og mye som sikkert var uklokt, men du kan ikke gjøre det om igjen. Og så mister du frimodigheten, som en kristen, kanskje i din heim. Det er også det indre kors. Hvordan har man i forhold til ektefellen? Ber du og jeg om tilgivelsen? Jeg må si for min egen del. Det er ikke min sterkeste side. Men, så kommer vi inn til et kjernepunkt. Der jeg får se, og jeg er overvist at Jostein, her gjorde du urett mot dine unge eller mot din kone. Da må du erkjenne det. For jeg er frimodigheten og glede i evangeliet. Og det begynner sånn i heimene, kanskje i dag, at det blir små gnisninger, og så blir det ikke gjort opp, og så fjerner seg mer og mer fra hverandre. Du får hverken samliv på det sosiale plan, eller på det seksuelle og det som har med ekteskapets konstituering å gjøre. Så går du der, og så kommer det fristelser, og så hender det ofte at den faller. Og i forhold til ungene gjelder det samme. Hvis det er barn, hvor du og jeg er noen troll hjemme, og så reiser vi oss opp på bedehus og vitner så gripende, så ser barna oss, og så har de ikke tillit. Og så får de ikke tillit videre heller. Det fortelles om Ludvig Hope. Jeg leste i bok en gang om de forskjellige forkynnerheimer. Og så snakket om Hope da. Det var vel Martha Eikli, det kona til han Gabriel. Hun sa litt om dette her. Og så nevnte hun det vidunderlige. Han far, han var en kristen i heimen liksom. Det var troverdighet. Han var den samme på prekestolen som han var i heimen. En fattig tigger som trengte nåde, men som levde Kristuslivet, og levde med kors, med det gamle mennesket på korset.
vil så gjerne si til deg, om du kjenner at det her er det ting som du har snakket med Jesus, du får liksom ikke fred. Jeg vil gjerne si til deg, lever du inn i det lyset fra himmelen, så er det skjult. Vi blander ofte disse ting. Jeg har blandt det mange ganger. Jostein, hvordan har du det med Jesus og det og det og det? Nei, så lenge jeg finnes i ham, med hans rettferdighet, da det er konstant, men det er ikke konstant i mitt liv. Og prøv, kjære venn, du som hører på i dag, å skille disse to tingene. Det er ikke konstant i ditt liv. Det er opp og ned. Du føler at, ja, nå får du hvile i evangeliet, nå får du glede deg, og så kommer det noe som støyter på. Nei, nå kan jeg ikke være en kristen, for det der burde jeg ikke gjort og sagt og ment. Nei, nå er det dårlig. Kjære venn, jeg vil si deg, det er konstant hos Gud. Hold fast på det. Er du i Kristus, da er det konstant, aldri noe sånn opp og ned. Aldri noe bevegelse der. Stå fast, og det er derfor så viktig at man må bruke sterkere ord enn benådning, for det er et svagt ord for en som vil hvile og glede seg i den uforskyldte nåde som er i Kristus utenfor oss. Det er litt viktig. Og så har vi fremodighet for mennesker også. Ja, det er sant det du sier om meg, men det regnes ikke med i himmelen. Der er det Jesus. Og så står det, vi er satt i himmelen i Kristus, i Jesus Kristus. Sitte oppe i himmelen. Og så er det han som gjør sin person gjeldende for oss. Det er hans offer som står for Gud. Og når han skal se oss, så ser han bare sin sønn. Halleluja, må man si, selv om det er noen tørre lutheraner her. Det er virkelig noe å glede seg over. Så ta med det fra møtet i kveld. Det at det er Guds skille mellom det vi er for han og det vi er som kristne. Han vet det går opp og ned. Han vet det er verstlig, det verstlige sinnet tar oss av og til. Og så søker han å lede oss inn i vekkelsen gjennom ordet på nytt og på nytt. Og der får vi leve. Salig er du som får leve her inn ved korsets fot hos ham, og du har en evig seier i vente. Røveren, han kom hjem, og så har jeg et ønske for han Jostein og for deg, du som sitter her. Jeg vet ikke hvor lenge vi har igjen. Det har alltid blitt sagt at Jesus kommer snart og sånn, men det er ting i tiden. Til og med verslige folk synes det er urolig tid, det er noe sånn udefinerbart i tiden vår. Før han kommer igjen, så sier Jesus, se på fikentreet. Det er snart tiden da han henter sine hjem. Og så har jeg et ønske at jeg skal få være med selv. Det at han reiser som predikant, det er ikke noe garanti på noe som helst. Men det at han har brukt for Jesus, da er vi på rett spor. Herre Jesus, vi vil takke deg for at vi får lov til å lytte til ditt ord. Og så takker vi deg for denne hendelsen på Golgata Kors for 2000 år siden. Denne røveren som ble til undervisning for oss, han ba av en tanke, og så du et hjerte som hadde brukt for han. Ser du et hjerte her i salen, Jesus, eller på nettet, som lengter til deg, så må du komme til med din gode nåde. Og vi vet det, Jesus, at vi kan forkynne syndenes forlatelse i ditt navn for alle mennesker. Og så vet du det er mange som holder igjen, for de tror de må forandre seg for å virkelig møte deg. Men takk for at det ikke er sånn. Og takk for at vi ikke skal bli tilredet noe mer i oss selv, så lenge vi finnes i deg. La noen i kveld få ny frimodighet, Jesus, og glede seg i evangeliet, og ikke høre på hverken Satan eller mennesker, men holde fast på det du har sagt i ditt ord. Vi takker deg for alt godt i Jesu navn.
Amen.